Du Bjørn. Ja. I dag skal jeg på julebord. Og sammen med masse folk jeg egentlig ikke kjenner så godt. Ja. Jeg tenkte at snakke om Higgs, det må være et sikkert stikk. Higgs må være genialt nå. Det det viktigste som har skjedd på i hvert fall 10 år innen forskning, ikke sant? Ja. Det kom ut siste uka. Du må prate alt du kan om Higgs. Ja. Men hva sier vi egentlig om Higgs da? Higgs vet ikke alle alt om Higgs fra før, da? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det litt sånn vi fysikere som vet en masse om Higgs. Jeg tror det. Ja. Alle vet hva en Higgs-partikkel ikke sant? Tror du det? Tror jeg det. Altså, hvis du, hvis du tar liksom, naturen og deler opp i mindre og mindre og mindre biter, så sitter du med liksom, elementærpartiklene, ikke sant? Ja. Minste bitene. Ja. Og så har de som ikke kan deles opp lenger. De som ikke kan deles opp lenger, det sant. Og så har vi liksom visst om alle disse elementærpartiklene siden 60-tallet, i hvert fall. Ja. Sånn trent har vi trodd. Ja, noen enda lenger. Elektroner, for eksempel. Ja. J.J. Thompson fant det allerede på 1800-tallet. Nettopp. Ja. Den med oss enda, den. Den med oss enda. Solid sak. Ja, over 100 år som elementærpartikkel. Ja. Ikke dårlig. Men Higgs-bosonen, det var det noen som tenkte ut i 1964, var det ikke det? At det måtte være en partikkel til. Ja. Det var jo et mysterium hvordan elementærpartiklene har masse, og det var det Higgs-bosonen skulle finne ut av. Sånn tyngde og sånn, da? Ja, eller jeg tror egentlig jeg liker Newtons beskrivelse av masse mye bedre, for han sier at masse er treghet. Det det som gjør det vanskelig å få fart, rett og slett. Hvis du skal akselerere noe, så er det vanskelig å akselerere noe som har mye masse. Så som et lokomotiv, for eksempel. Nettopp. Så Higgs er det som gjør naturen treg? Ja. Nettopp. Og så fant de ut da at det måtte være en... Vel, det det vi tror gjør naturen treg, da. Ja, nettopp. For der har vi det. Fordi at det var noen som regnet ut noen greier i 1964, ikke sant? At det burde være en ekstra partikkel i naturen. Og så har vi lett etter den siden det. Ja. For den forståelsen vi har av universet i dag, det vi kaller standardmodellen vi fysikere, den hviler på denne partikkelen. Den fungerer ikke uten det, rett og slett. Det noe dypt feil hvis den ikke eksisterer. Så da skjønner vi jo da at fysikere har brukt millioner av kroner og millioner arbeidstimer på å prøve å finne denne partiklen. Og så skjønner vi også alle de rare navnene jeg har fått. Ok, hvilke da? Nei, partikkelfysikkens hellige graal, gudepartikkelen, og så videre, og så videre. Det høres veldig sakralt ut. Ja, den må du ha på julebord da. Den stod jo det i alle nettavisene. Vi har snart funnet gudepartiklen. Vi kommer garantert til å få spørsmålet, hvorfor heter den gudepartiklen? Ja, men det hele er jo en feil. Eller, det vil si, det hele er en nervøs redaktør. Dette var Lian Liderman en gang som kalte partikken for that goddamn particle. Men det torsa ikke redaktøren å trykke i boka, så dermed ble det gudepartiklen i stedet for. Sarte folk. Så da sitter vi med sånne nettavisoverskrifter om gudepartiklen og nettdebatter om respektløse forskere som tror de har funnet Gud fordi de har funnet en partikkel og sånt. Og alt skyldes det av denne redaktøren, og ingen fysikere er involvert i det her. All PR er god PR, sier de. Ja. Vi satser på det. Men nå sa de altså at de har funnet gudepartiklen, eller da Higgs-bosone, la oss kalle den, skal gi masse og treger, la oss kalle den sjokoladepartiklen i stedet. Sjokoladepartiklen, det var litt godt. Vi har nå kanskje funnet sjokoladepartiklen som vi har lett etter i nesten 50 år. Hva det som har skjedd? Hva det de gjorde? Ja, de har holdt på ganske lenge nede på LHC. Over et år har tatt data. Og det de egentlig ser etter er når denne sjokoladepartiklen vår blir produsert i kollisjoner mellom to protoner. Okay. Og så faller den fra hverandre og blir til, la oss si, mintpartikler. Så det, gjør, altså det de gjør i eksperimentene, du har altså en partikkel her, så har du en partikkel der, og så smeller du dem sammen. Så håper vi ikke søler gløgg. Nettopp. Hvis vi hadde gjort det hardt nok, så hadde det spruta partikler utover alt. Ja, men det som er litt originalt, at på grunn av Einstein sin berømte ligning, kanskje den som liksom en husker her, E=mc². Så sånn at hvis du har nok energi, så får du ikke bare delene av den partiklene du kolliderte, men du får helt nye partikler. For eksempel hvis vi kolliderer de her gløggpartiklene våre, så kan vi plutselig få fotballer, elefanter og små tanks ut av kollisjonen. Ok. Ja. Nettopp. Alt på grunn av Einstein. Er det en god måte å få rosiner i gløggen på hvis ikke du har det fra før? Muligens. Ja. Men altså, for eksempel det Higgs-partikler? Ja, og Higgs-partiklene er en av de tingene de her protonene kan bli til. Men det skjer veldig, veldig sjeldent da. Det er derfor de har holdt på over et år å lete etter det. Og så snakker Higgs-partiklene, de eksisterer ikke veldig lenge. De går raskt i oppløsning og blir til andre partikler. Og det er nettopp andre partikler man har funnet, i andre partikler man har funnet tegn til Higgs-partiklene. Du har sett altså bilder av disse her bitene som flyr ut da, etter disse kollisjonene av partikler. Så du har sett at det bildet ligner på en sjokoladepartikkel, det bildet ligner på en Higgs-partikkel, og så videre. Men så hørte jeg blant annet deg og flere andre, og meg selv egentlig,
si ja. At de har sagt en del om det du har. Vi har ikke egentlig funnet med likevel. Nei. Det ikke sånn helt sikkert enda. Nei. Vi snakker jo ofte om sannsynligheter, og det jo dere eksperimentalister veldig flinke til å vurdere, da. Ja. Så dere driver også å snakke om de her sigma-verdiene hele tiden. Ja. Fryktelig greie. Vi skal ha fem sigma for en oppdagelse. Ja. Da, så vet dere det. Fem sigma for en oppdagelse. Og dere ganske langt unna nå, dere ikke? 2,5-3 sigma, litt avhengig av hvordan du tolker statistikken, og det er ikke så langt på vei. Men ikke det halvveis? Jo. Du kan si det sånn. Ja. Altså, den der sammenligningen man pleier å dra, det med myntkast. Ja. Du flipper en mynt, nå skal du sjekke om det noe rart med den mynten. Du kan få mynt eller krone, ja. Så lander den på krone første gangen, andre gangen, tredje gangen, fjerde gangen, femte gangen, begynner du å tro at det noe rart med den nå. Fem ganger på rad, det kanskje ikke så uvanlig. Så begynner det å komme en 8-9, da begynner det å lukte litt rann. Ja. Det der vi nå. Ja. Det så god statistikk som vi har, som at en mynt kaster 8-9 ganger på samme. For at vi skal være virkelig sikre, at det skal være 5 sigma oppdagelse, så må det være i hvert fall 20 ganger etter hverandre. Så, det ganske mange kaster med mynt, altså. Ja. Så det de sier på disse eksperimentene, det jo at vi har sett bilder. De ser ut akkurat som de skal, ut fra disse her smellene. Ja. Men det ikke mange nok. Nei. Ikke mange nok bilder, ikke sant? Ja. Så der har du Higgs-partiklene. En ting som jeg har lekt etter. Muligens. For å oppsummere da, hva du kan prate med dine kolleger om på julebordet i kveld. Higgs-partiklene noe vi har lett etter i 50 år. Den sabla viktig for det som kalles standardmodellen for partikkelfysikk. Mm. Og klarer du å si det etter nakkevitt eller to, så du god. Ja. Vi har omtrent halvparten av den statistikken vi trenger for å si at vi har funnet den. Mm. Ikke kall den gudpartiklen, men kall den sjokoladepartiklen, vær så snill. Ja, jeg tror vi holder oss til sjokoladepartiklen. Ja.